tørst. Cloudberry Kingdom. Har du spilt story-moden? Yeah. Oh yeah, customize. I want to be... Jeg er ferdig, jeg. Fordi kontrollen min klikket i to sekunder. I want to be... Black. With a... Hvorfor snakker du engelsk? Jeg vet ikke. Så jævlig rassel. Perfect. Det er så koselig når du dør. Takk. Hvor mange baner tror du... Oh, shit. Hvor mange baner tror du? Tror du vi kommer til å klare? I dag? I dag? Ja. 50. 50. Bare 50? Ja. Boop! Jeg eksploderte fordi jeg ikke fikk lov til å gå inn. Jetman! Og det er den der... Vuff! Du må trykke mens du er oppe, ikke på vei ned igjen, fordi hvis du trykker på vei ned igjen, da... Jonas, jeg vet. Fuck! Skjønne sånn! Jeg har kulere kapp enn deg. Nei, har du ikke. Er det fucking smule? Åh, det var litt av hopp. Åh, faen! Jeg klipp! Faen! Nei! Helvete! Helvete? Jeg synes boksen er verre. Jeg synes boksen er jævlig artig. Jeg hater den boksen. Ok, nå må jeg bare se hva man skal gjøre. Det er sånn tre herlige sekunder da vi begge to lever da. Ja, det er sånn der... 1, 2, beautiful... Fuck! Okay. Jeg vil ikke leve uten deg, jeg. Åh... Jeg vet ikke hva... Hvor er Fattest in the Fire da? Ikke spenn meg. Altså, de skriver fat på den kule måten, PH. Nei. Fuck you. De gjør ikke det. Jo, de skriver fat... Nei, de gjør det ikke. Skriver de fat med F? Ja, jeg er ganske sikker. Ah. Men, jeg har alltid sett for meg at de skriver det på den kule måten. Jeg håper virkelig ikke det, for da har jeg dritt meg ut. Vent da. Nei, du kommer ikke det. Jeg overlever ikke. Fuck deg! Bare hyggelig. Følgelig deg, bo. Så har du følt med på historien, eller? Nei. Ok. Hadde det ut. Ja. Vi hoppet jo over. Den var litt for kompleks. Jeg kan huske at jeg var bedre i det spillet her enn det er nå. Nei, kan ikke jeg. Fuck! Wow. Nå kommer Fattest in the Fire. Er det? Nei! Sang, kan jeg velge sangen? Nope! Nei, jeg kan... God! Hvorfor kommer du bort på den og ikke jeg? Hva er forskjell på deg og meg? Jeg beveger meg bortover. Diskriminerende. Dette her er som Mario Party. Mario Party? Ja, vi kommer til å ende opp med å hate hverandre. Vel, jeg har allerede begynt å hate deg. Jeg har ingenting imot folk når de spør Mario Party. Borte for å si stjæles hjernen mine. Faen er det. Jeg liker deg, men om du sier det til hjernen min, så kommer jeg til å drepe deg. Ja, ikke sant. Men det er som å bare... Fuck! Det er som å ta bilen til noe og bare forvente, ah, det er greit, for det er bare et spill. Det er jo faen ikke det. Om du tar bilen min i GTA, så dreper jeg deg. Jeg svetter så hardt. Boop, boop. Hvorfor holder jeg nedover? Jeg vet ikke. Fuck, nå gjør jeg det! Kan ikke du prøve å overleve? Ja, ok. Eller vet du hva jeg kan? Nei, du kan. Så tar jeg heller opp i litt drikke. Ok. Tre stykker. Ok, er du klar? Er du klar? I'm ready! Du var vel det? Wow! Hvordan er døden? Faen! Kald. Kald. Hjerteløs. Hvorfor dukker jeg ned? Åh, hvorfor kommer aldri Fattest in the Fire? Fuck! Jeg gleder meg bare til det Fattest in the Fire kommer. Ja, ok. Det er nesten vi kan stoppe når det er ferdig. Ok, nå er jeg lei. Åh! Oi, ja da, jeg er med, jeg vet det. Shit. Jeg liker hvordan jeg klarte å reagere, og så holdt du kjeft. Are you ready? Du ser ut som Satan. Yeah, bitches. Awesome, bitch. Awesome, bitch. Det er flott, det. Det er helt flott. Kanskje kommer faen. Gi til middag. Nå i fitte. Vi har dekket på salongen. Færungen. Færungen min. Er det ikke det det er da? Jeg aner noe faen ikke. Snopp! Salong og færung er noe man kan spise på. Hva er færung? Jeg aner ikke, jeg tror det er verandaen. Ok. Hva heter hesten din da? Hesten min heter Galapagos.
Galapagos. Fordi han går i galopp, og så er han fra Galapagos. Fuck! Han er fra Galapagos også. Derfor heter han Galapagos. Hva heter din da? Fluttershy. Fluttershy. Nå blir jeg stressa. Nei! Nå er jeg ikke stressa lenger. Satan! Hvorfor hopp? Se nå. Nei, ikke se på deg likevel. Jeg klarer det. Nice. Nå må jeg bare ikke fuck opp. Du fuck opp. Jeg gjorde det. Hvor er kjeksen min da? Det er den der kalkulatoren. Vi har en viktig match, øve. Ja, som jeg ikke har øvd en dritt på. Jeg har øvd, jeg i tilfelle læreren ser på, så har jeg øvd. Å, oh, jeg vet hvem det er. Hva det er? Det er den der toppen til chilinøtterpakka mi. Nå får du Neros lå en gang til. Men jeg vil ikke ha den! Ikke... Ikke jeg heller. Den er helt grei, men faen helvete. Jeg synes ikke den er så kul en gang. Den er helt grei! Jeg vil ha fucking Spatted in the Fire, for ja. Det er den kule også, dere. Absolutt. Du har jo merket det. Hva da? Fuck. Jeg døde, at jenter, de er mye mer sånn sinnet på hverandre når de slutter å være venner. Gutter er litt mer sånn, sånn. Kul, det henger med deg sånn. Åh, hvis de ikke vet det, åh, det er sånn. Jeg vet. Jenter når de ikke er venner lenger, så hater de hverandre. Gutter er mer sånn bare, møter hverandre på byen og bare, halla, ikke sant? Jenter er sånn, can't stand that bitch. Jeg kan ikke tro at hun ville gjøre noe sant. Paul. Can't stand that bitch. Jeg kan nesten ikke tro det. Hey girl, wanna take a picture? Alright. Og så, duckface. Jeg tappte igjen, ja. Jeg vet ikke hvordan jenter er, ja. Vi blir helt stille når det er sånn der Kan vi være sånn at vi får noe annet gjelder drittene her nå? Ja, nå var det... Nå begynner det å bli veldig kjedelig. Gjør det. Men dette er siste bane på dette kapillet. Og jeg vil gjerne ha Fantasy in the Fire så snart da. Ok, jeg spiller 50 minutter og Fantasy in the Fire har enda ikke begynt. Det er ikke kul, vi har spilt i 50 minutter. Nå burde Fantasy in the Fire komme, for nå har du sagt at jeg er ferdig. Fitte, fitte. Åh, nå er det ferdig. Nei. Fucking! Har du skrudd den her nå? Nei! Ikkevel, håper jeg på å få sitt ferdig Fullmetal Alchemist Brotherhood. Har du ikke gjort det enda? Nei, jeg ser ikke. Det er jo snakk om det hele forrige uke at du skulle gjøre det. Ah! Jeg ser ikke så ofte på Netflix som du gjør, jeg vet ikke. Jeg ser aldri på Netflix, jeg er blant våre og si sånne ting. Du har kommet til 7. på sesong på kortere tid enn jeg brukte for å komme på 2. sesong av Supernatural. Nei, 8. men ja. 8. sesong. Det sier litt om hvem som ser ofte på Netflix, jeg. Det er ikke min slott å få til kjæreste, du må prioritere ting, vet du. Vel, jeg har sett Frost, og jeg skal si deg en ting. Det er den fineste animasjonen jeg noen gang har sett. Eller fineste utseendemessig på animasjonen. Animasjonen er helt grei. Eller, den var bra, men... Den var ikke like sånn revolusjonerende som Tangled var. Tangled er jo sinnssykt, og det brukte de liksom halve filmens budsjett bare på håret. De har laget... Det er samme folk som har laget Frost. Det ser jeg på måten han har mørt på. Eller på... Liksom, utseende. Det ser jo faen meg ut som de er i slekt, de der... Elsa og Rapunzel. Nei, Anna og Rapunzel er det der. Nei. Det er tre ganger den der har kommet, og ikke... Ja, jeg merket det! Men jeg tror ikke jeg hadde vært god i WoW og sånn, ikke faen Skyrim og så. Jeg har ikke tålmodigheten til å drive med det. Jeg har ikke tålmodigheten til å drive med det her, jeg! Jeg driver og venter på Fantasy in the Fire, jeg tror den ville komme til sånn 10 minutter, kanskje? Skjært, og nå har vi filmet en team. Blir du få mot ryggen av deg?